Jeg liker å jobbe med mennesker. Noen jo veldig syke, og noen mindre syke, men alle trenger jo omsorg. Det gir meg veldig mye, og jeg trives veldig godt. Kan ikke tenke meg å gjøre noe annet. Tidligere så måtte jeg løpe mye. Alle ringeklokken som ringte, fikk man inn på den callingen. Det peip rundt ørene hele tiden. De som ringte ble fort irritert for å bli satt over på nytt og på nytt. Nå slipper de det. Det alvorlig syke pasienter som skal opereres eller har vært operert. De trenger fred, og det mye fredeligere på avdelingen nå. Det jo blitt mye lettere nå med systemet som vi har fått ifra Ascom. Mobilen har gjort det lettere i hverdagen. Jeg synes faktisk jeg får mer tid hos pasienten. Jeg føler at jeg har en trygg hverdag hvor jeg vet nøyaktig hvem som er på jobb og hvem som har hvilke pasienter. Når noen ringer og spør meg hvem har den pasienten, kan jeg gå inn på Ascom sin nettside og så kan jeg se. Etter vi fikk mobilene så synes jeg at vi har fått mer tid å bruke på pasienten. Om det ringer en telefon så er det lettere å ta en telefon enn å faktisk fysisk gå ut og forlate pasienten. Når man er kjent med systemet så er det veldig bra. Det gjør at jeg kan gå inn på rommet og jobbe og gjøre meg ferdig og være der sammen med pasienten og ikke så mye forstyrrelser. Innad i avdelingen har vi fått veldig godt samarbeid mellom sekretær og sykepleiere. Hverdagen er lettere. Jeg kunne aldri gått tilbake uten disse telefonene. Etter en god dag så har jeg fått tid til å gjøre alt jeg skal for pasienten og gjøre det lille ekstra. Og da går jeg hjem med en god følelse og en god samvittighet.